Ok. Yes. Da. Da vi klare til å sette I gang. Da vi tilbake. Ok. For å unngå å spille med delay, så spiller jeg nå på prosjektoren som på andre siden av rommet. Så det ja. Betyr at jeg ikke kan lese tekst, så jeg håper ikke jeg har tenkt feil. At det masse viktig tekst jeg må lese. Må du lese viktig tekst I denne spillet her? Jeg tror jo ikke det. Og det har med lyd for spillet også. Super, fin, tusen takk. Der var det fin spillyd. Skal vi se. Vi begynner jo, som med alle høns. Se der, der vi Buffkitten. Buffkitten, ja. Er veldig fin. Ja, men da går ikke han. Då vi skru ner på hvis vi skru ner på projektorn igen så man får jämna det ut. Jag kan ta mikrofon ända närmare en touch. Vi ser. Men finna en fin balans där mellan oss och projektorn. Så där kan vara ja. Att man skruvar lite ner på projektorn för I kamp så kan det bli lite hög ljud. Okej. Okay. Visst är med projektorkontrollern hör då så Detta är det är mycket ting som är kopplat in I varandra idag alltså. Ja, nu är det komplext. Yes. Men nu är vi på. Nu har jag bildet uten delay langt vekk og bildet med delay her. Yes, men du hør med mikrofonen for lavt. Den for lavt. Sånn? Nei. Nei. Jeg tror dere må skru ned prosjektoren bittelitt, dessverre. Hvis ikke så tror jeg det kan bli veldig høyt inn når vi holder på. Ja, det, lyden på spillet blir veldig mye høyere så fort vi begynner. Ja. Men jeg skal prøve å snakke veldig inn I mikrofonen. Super, thank you. Ok, da vi klare for å sette I gang. Hva skal du gjøre I dag, Carl? Jeg skal ta ut en boss I Monster Hunter som heter Nergigante. Ok. Og det det var liksom det var en veldig sånn difficulty spike for meg. Så det betyr jo at jeg kanskje ikke kommer til å klare det her. Okay. Jeg har øvd litt på forhånd, men det liksom en uke siden nå. Så det kan gå dårlig, men jeg skal prøve. Jeg har bare lyst til å vise den frem, for det en veldig kul fight. Med mange, mange faser. Så forhåpentligvis så klarer jeg å vise frem de fasene. Klokka nå 21.22. Men det går fint. Ja. Så vi må jo ha duell I det siste også, sånn at vi får... Så vi får avgjort dette her? Ja, hvem som vinneren, hvem som taperne. Så her sliter jeg ute og spiser med øyelapp for å være ekstra badass. Selvfølgelig. Og sånne tagger. Dette liksom Monster Hunter-versjonen av Goth, tror jeg. Så det liksom... Jeg har den der gigante settet på meg. Ok. Så du har tatt den før? Jeg har tatt den før. Ja. Flere ganger før. Jeg grindet den. Oi, såpass, ja. Så, men det betyr ikke nødvendigvis at jeg klarer det, for det veldig sånn 50-50. Ok. Ja, jeg tror jeg har sånn 50-50 success rate på dette her. Men vi prøver. Det er ikke spennende hvis ikke det litt risk involvert. Så vi kjører på. Jeg sender også et hint til chatten. Dere vet hva jeg sa etter pausen. Yes. Det siste warning. Folk I chatten som ikke oppfører seg blir fjernet. Da jeg spam denne gangen her. Plain and simple, ja. Ok, nå håper jeg at jeg har tatt med meg items, skal vi se. Jeg har... Du har litt items, tror jeg. Litt items. Potion, mega potion, bra. Ja, da vi klar. Okay. Yes. Da satser jeg på at jeg husker kontrollsystemet mellom dette her og de forrige spillene jeg har spilt. Dette her begynner med at jeg følger de blå. Er det den der? Ja. Er det den som I den grotte der? Det mange av de. Ja, ok. Da, jeg har sett en boss med der, skjønner du, så jeg lurte på noe av den. Ok. Jeg har ikke kommet til det selv, jeg har ikke spilt siden siste gang jeg spilte, men... Ok. Det shit is about to hit the fan. Vent da, skal vi se. De der med tamme. Tog du med litt stein? Ja. Det en... Altså, hvis jeg klarer å være kul, så det litt kult. Hvis du klarer å være kul, Det ikke sikkert jeg klarer å være kul. Nei. Spillyden kommer til å bli ganske høy nå, for dere I salen, så bare vær bevisst på at det kanskje må skrus ned. Yep. Men her har vi the boy himself, Nergigante. Og planen å ta ut han, alene. Ok. De fleste gangene jeg har klart dette her, så har jeg klart det med et team på 4. Ok. Så dette her kan jo bli litt spennende. Jeg skal prøve å starte litt kult, når han bare posisjonerer seg riktig, fordi hvis jeg sklir ned, så har jeg dual blades, og da kan jeg gjøre en sånn. Ja. Men det gikk ikke. Nei. Han var litt for langt unna. Men jeg kan prøve igjen. Men dette spillet du fint kan spille, bare du en person også. Du må ikke spille... Neida. Og der vet du, å se! Å, så det, ja! Langs hele ryggmargen på nett. Men du har spilt med folk på nett, har du ikke? Det har jeg. Mm-hmm. Med mye randoms. Det litt kult, fordi man kan ikke prate sammen. Så derfor så det liksom ikke... Det ikke så mye drit. Nei. Men her har vi en. Skal vi se. Det en svær dude. Veldig store horn på den her. Veldig store horn.
så det som målet nå å prøve å bare slå og ikke være der når han slår. Skal vi se. Oi, det var veldig vanskelig å spille herfra, men vi prøver. Du kan også kutte halen hans. Det har jeg lyst til å prøve å få til i løpet av kampen. Jeg begynner med litt potions, tror jeg. Bare sånn for å holde helsa oppe. Jeg ser det mange i chatten som lurer på om du kan om du må spille ferdig storyen før du kan begynne med multiplayer. Men det nesten hele storyen kan du spille i multiplayer. Det bare ikke så veldig godt lagt opp til det. Nei, det sant. Jeg ser ikke helt sånn meter og sånn herfra, så jeg skal prøve å ta det litt på feelingen. Meter og sånn health og sånn, tenker du på? Ja, sånn Demon Flurry og sånn som det heter. Åja, du tenker på, ja, ok. Sånn våpenting. Åja, for du har noen våpenting, du. Jeg har noen våpenting. Ja. Men jeg tror jeg har max nå, så nå kan jeg go to town. Ja. Men dette jo liksom... Oi! Ikke bli smekk. Gjør skade, ikke ta skade, the game. Ja. Så jeg har heldigvis en del healing items med meg. Det som skummelt hvis han angriper før jeg rekker å bruke dem. Ja. For det tar litt tid å bruke dem. For da har jeg merket liksom når jeg har spilt med deg da, at som regel hvis jeg dør, så er det fordi at jeg står og healer, men enden min kommer og slår meg. Ja, sant. Så skal jeg ta en sikkerhetsheal. Du ser at han har en sånn hale som du ikke har lyst til å stå bak, for han kan lett slå til deg ganske... Ja. Da kommer Rune og fikser mikrofonen her. Ja. Det går fint. Se. Bra du tar hans over. Ok, nå har jeg en helt opp i ansiktet, så nå... Dette er bra. Får vi opp på det går. Oi, der traff jeg litt... Der traff jeg bedre. Det som noe dritt med Dual Blades, det at når du først har begynt på en kombo, så blir du stående der en stund. Ja, ok. Så hvis jeg står og bare slår ut i lufta, så det derfor... Oi, han datt! Han datt! Da prøver vi å ta halen hans. Hva skjer hvis du tar halen? Ikke så mye, men du får... det ser kult ut. Ja. Og så får du items fra halen hans. Der tok jeg halen! Hei! Fy fader. Det er bra jobba. Jeg merker at jeg gjør mer skade nå, for jeg hadde ikke oppgradert våpenet mitt forrige gang. Ok. Så det gjør det litt lettere. Kanskje. Skal vi se. Hvis jeg nå klarer å... Nei, det var ikke langt nok... Det var ikke bratt nok valget. Oi! Var det en vinge? Det var det. Men det som kult da med Monster Hunter, er at det så lange fights. Dette fortsatt bare første fasen. Så det skjer mye. Hvis du spiller med andre, så har jo bossene mye mer liv. Så er det også veldig lange fights. Pluss at det litt sånn ekstra tens, fordi tenk om noen av de andre dør. Og hvis du dør 3 ganger, så kampen over. Så det en sånn ting man alltid må tenke på. Det like at jeg synes at enemy som har såpass bra liksom, angrep, da, at det virker som at på en måte... Det føles ikke så veldig sånn repetitivt. Mm. Det at de bruker faktisk og environmentet rundt seg og underveis i kampen. Oi. Synes jeg er kult. Jeg ser ikke hvor jeg men ok. For jeg ikke der, jeg tror. Nei, jeg ikke der. Ok. Se. Nå får jeg stammen tilbake her, så kan jeg begynne å slå litt. Det er bra, det er bra. Ok, ok. Det hjelper jo litt da, at han ikke har den lange halen lenger. Ja, for da kan du faktisk stå bak uten å bli slått i hel. Ja, sant. Oi, dette skummelt. Dette skummelt. Oi, shit. Ok. Dette går fint. For dette en boss som kan one-shotte deg. Åja. Det vil si han kan two-shotte deg uten at du får gjort noe. Ok. Fordi først så detter du, og så står du der. Og så smekker han deg etterpå. Og så smekker han deg etterpå. Men der var fase 1 over. Hoi. Nå ferien av gårde. Vi er nødt til å gå... Eller du må jakte litt av den. Det må jeg. Ja. Da bruker jeg først slipe våpen litt. Buffkitten i full vigør, som vi kan se her. Til og med fått seg sånn fin parrykk. Og så det, ja. Det og det var veldig søt. Det veldig søt. Så da går vi inn, for jeg tror det her, hvis ikke jeg husker feil nå, så er det her jeg kan være kul. Hva er planen? Hvordan skal du være kul? Fordi, nei, det er ikke her, det er ikke jeg nå. Å, oh, ok. Det er etterpå. Fordi jeg har lyst til å prøve å liksom rekonstruere det som skjedde ved et uheld en gang, når jeg spilte med folk. Og følte meg bare som det kuleste mennesket i verden. I det øyeblikket. Var det den du sendte på melding til oss på Facebook? Nei. Nei, ok. Det var ikke... Oi, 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 oi. Ok. Oi, ok. Oi, nå er du... Da må vi ut med megaportion. Rekker du da? Det vet jeg ikke. Hopper da. Ok. Han står og smekker på buffkitten i stedet for. Buffkitten en lifesaver, altså. Bare han tar agroen, så går det som regel bra. Du offrer altså katten din for at du kan stå og hylle av deg? Jeg velger å tenke sånn at han offrer seg selv. Ja, ok. At han velger å gå frem og bare get away from my friend. Ja, sånn ja.
Ok. I see. For du kan også slå av de piggene på siden der, vet jeg. Ok. Det er kult. Det er kult. Oi. Hva skjer nå? Jeg tror jeg gikk tom for stamina. Og nemlig uff da. Det må man aldri gjøre. Opp. Opp. Ok, ok. Bare finne riktig posisjon. Det var ikke helt det, men det går. Oi. Ok. Men det er noen sånne... Oi, han... Oi, sånn. Oi, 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 oi. Hvis jeg ikke er svimmel nå, så away, går det kanskje... Away. Oi, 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 oi. Jeg får ikke, gjort noe. Men jeg har flere tries. Jep. Så det er ikke over enda. Og han starter på nytt, sant? Jeg blir bare rullet tilbake. Ja. Så jeg kan løpe tilbake og ordne opp. Han mangler fortsatt halen sin. Ja. For enkelhetens skyld, så tar vi en ancient potion for å få tilbake HP og sånn. Jeg har selvfølgelig glemt å buffe meg, det burde jeg gjort. Spiser ikke du litt mat da? Jo, men du kan buffe deg mer. Ok. Skal vi se om jeg ser hva det står, fordi det er liksom skjult fra streamen. Vent da, kan jeg plukke opp? Det kan jeg, vet du. Får vi mer megaportion? Megaportion. Men står det... Er det noen som ser hva det står på den portion? Er det... Demon drug, det er riktig. Og så er det armor drug, ikke sant? Yes, ok. Da har vi på, da har vi kontroll. Lumi CS i chatten skriver Golf with your friends har oppdatet seg ganske mye siden sist han så det. Ja, det har det, altså. Da er det helt sant. Mm. Da kom en ny patch i går. Ja, det stemmer. Går jeg riktig vei nå, eller går jeg feil? Hvor er de blå? Der? Der er de blå. Du gikk rett vei. Stemmer det her? Ja, det kanskje? Ja da, det stemmer. Ok. Men nå skal jeg buffe meg før vi, går videre. Før vi fortsetter. Der er den. Ok. Der fikk vi en buff. Og vi har en buff til. Og tilbake på megaportion. Ok. It's go time! Come at me, bro. Nick Halley i chatten og skriver You can do it, Carl! Å, takk, Nick! Det er kanskje den inspirasjonen jeg trenger. Ja. Oi. Han er hissig nå, altså. Kan ikke du bare... Nei, men... Han hadde jo healing til meg. Ok. Back in business. Ah, shit. Oi. That's a hit. Jeg prøver. Gjør så godt jeg kan. Heia gjengen, Bjørn og Svens på siden her. Ja, det var veldig hyggelig at Bjørn gjorde det. Prøv det. Det er bra. Skriker han litt? Han skriker, og da får jeg ikke gjort noe. Oi! Oi, det er fint, for du stod under magen på. Jeg stod under magen, så nå får jeg noen hits. Oi, hva gjør han nå? Han er sinna. Der. Ja, han er vanskelig i dag, altså. Oi, der! Der skjedde noe. Han datt! Nå er det FaceTime. Smack a bitch. Gonna smack a bad boy. Oi. Åh, ser du han er svak? Åh, se her vet du, han halter bortover her. Han halter bortover. Er det neste fase nå, Carl? Jeg tror det, hvis ikke han skipper den og går rett opp til 3D sitt. Åh, shit. For det kan hende, fordi... Nå er jeg spent på om han stopper her. Hvis han ikke stopper her, så får jeg ikke vært kul. Nei, vent da. Det er ikke her. Det er neste. Åh, ok. Så du er fortsatt safe? Du får fortsatt våre kul? Kanskje. Kanskje. Spørsmålet nå er om han fortsetter videre inn. Var det her du gjorde noe kult? Det var her. Ja, det var, ja, ok. Du var med. Du kan bare se for deg hvor kult det var. Men nå tror jeg... Nei, han gikk rett opp til redde, så da fikk jeg ikke vært kul. Men det jeg gjorde for å være kul, da, det var at jeg skjøt noen krystaller i taket. Åh! Og så datt de ned på den og gjorde sånn massive damage. Shit. Og de to andre visste ikke at du kunne gjøre det. Så det var sånn, holy shit, han var kul. Wow. Men da fikk vi ikke demonstrert det i dag, altså. Men har jeg noen bomber eller noen? Det har jeg ikke, vet du. Da må vi gjøre det the old fashioned way. Bring out the mega portions. Og her er han da mer hissig enn han er gjennom hele resten av kampen. Shit, han er sint nå. Vi kan fortsatt feile. Det er fullt mulig å feile, men vi skal i hvert fall vekke den opp.
og håper på det beste. De har fortsatt buffs, så det handler bare om å overleve, egentlig. Han krasjer gjennom veggen. Og gjør seg vanskelig å se. Og han har vinger. Han har vinger, i aller høyeste grad. Åh, oh, shit! Da var et angrep du ikke vanligvis ser. Ja, han bare datt og så rullet. Han bare prøver å knuse deg med skulder si, liksom. Han har noen pigger oppå der, det ikke da det... Nei da. Bare jeg veldig forsiktig med hvor jeg... Oi, hvor jeg står. Ja. Så burde det her gå fint. For eksempel... Hvis han treffer meg med den, så er det... Da er jeg ganske føkt. Føkt? Men det er jo sånne... Oi, det er sånne. Det er sånne? Kanskje jeg kan bruke de. Kan ikke han se hit? Ta oss og se hit, kompis. Der, vet du. Nice! Der ble han blinda. Men han reiser seg opp. Nei, men det er ikke så gøy. Nei. Så lenge jeg bare gjør mer skade på han enn han gjør på meg, så går dette her fint. Da er hele gamet da, gjør det ikke? Dette er jo lettere nå enn det vanligvis er, fordi jeg er såpass bra equipped. Jeg ser du har ganske sånn piggete... Jeg ser jo at den har tatt inspirasjon fra piggene han har på skulder også. Det er piggene hans, ja. Som er laget til våpen, faktisk. Så han skjønner at han skal ikke kødde med meg, liksom. Nei, nei. Oi. Ok. Han flyr så langt. Det er så vanskelig å få oversikt i den passen her. Og så har han så veldig, veldig store horn. Ja. Det er liksom uproporsjonalt store horn. Ja, det er litt sånn boledrage, liksom. Tar vi en vanlig potion for å spare litt på high potions. Og så går vi to town. Der traff vi ganske bra. Jeg ser at chatten lurer på om dette er litt sånn som Dark Souls. Det er hashtag litt sånn som Dark Souls, det er det. Men ikke så mye som du kanskje skulle tro. Ja, klarte vi det? Hei! Yes! Men det er bra at det gikk litt kjapt, for da har vi tatt igjen tidsskjema våre. Ja, det har vi. Det har vi. Yes. Så bra. Ok. Yes. Da gikk det bra, nå skal jeg bare høste litt deler. Yes. Men da er jeg fornøyd, da klarte vi det. Det er bra.